Hei, jeg heter Elise Rustad Fossnes og jobber i Norconsult med sykkelplanlegging og byplanlegging. I dag skal jeg snakke litt om hvorfor det er så viktig at sykkelen tar en større rolle i arbeidet med gatebruksplaner. Sykkel i arbeid med gatebruksplaner. Byene og tettstedene er målpunkt for mange sykkelreiser. Og det er også der mange sykkelreiser går gjennom. Og det er mange syklister som har gjennomkjøring i bygatene våre. Det er ofte her det er gjort lite for å tilrettelegge for sykkel. Og det er også ofte her det er vanskeligst å tilrettelegge for sykkel. Det er ofte her syklistene føler seg utrygge. Og det er også ofte at dette er det svakeste leddet i en sykkelreise. Undersøkelser slik som Oslo-syklisten viser at, at trygghet er noe av det viktigste for syklistene. Sykkeltilrettelegging i sentrum gir dermed en stor effekt og forbedring for mange, og kan løse opp en barriere for mange til å velge sykkelen som transportmiddel. Så hva er egentlig en gatebruksplan? Det er en plan for hvilke trafikanter som skal være i de ulike gatene. Det er en plan for prioritering, og det er en mulighet til å se på et gatesystem i sin helhet. Og det synliggjør også løsninger på et nettverksnivå som ikke nødvendigvis kun ser på en og en gate og de mulighetene for løsningene som finnes lokalt der. Så har vi sykkelveinett og i tillegg til gatebruksplaner. Det har vært et stort fokus på at alle kommuner som satser på sykkel skal ha et hovedsykkelveinett, og det er veldig bra. Men det er andre behov i sentrum som er mer detaljert enn det et sykkelveinettprosjekt klarer å se på. I et sentrum så er det arealknapphet, og det er flere og mer komplekse utfordringer enn det er i hele, på disse lange strekningene i hele kommunen. En plan for sykkelveinett for hele kommunen må separeres fra en plan for gatebruken i sentrum. Dette er da altså to viktige planer, men det er to ulike planer. Og det er derfor viktig at man får til at sykkel får en sentral rolle i gatebruksplanarbeidet, på lik linje som når man lager et sykkelveinett. Selv om dette er to ulike planer, så må jo disse samhandle og kobles sammen. Så, gatebruksplan er en arena der sykkeltilrettelegging ses i sammenheng med hele trafikksystemet, og der alle trafikantene og alle gatene ses i sammenheng. Dermed er dette en viktig plattform for å få utrettet viktige og helhetlige og målrettede bestemmelser, både faglig og politisk. Det gir de overordnede føringene som er viktige for hele sentrum, og det i seg selv gir en stor påvirkningsmulighet. Kampen om gatetverrsnittet, det er der det hele skjer i gatebruksplanen. Og det er interessant å se på hvordan gatene har endret seg fra bilens fremgang på 60-tallet frem til i dag. Hvordan sykkelen har hatt en svak rolle, hvor man ser at mange byer og tettsteder styrker sykkelens rolle. Det er også veldig interessant å tenke på hvordan kan vi få til at sykkelen får en enda bedre rolle også der politikken ikke er så velvillig. Kampen om gatetverrsnittet må gjøres i gatebruksplanarbeid, og derfor er det så viktig at sykkel og sykkelplanleggere er med i gatebruksplanarbeidet. På skjermen her ser dere en stor elefant som tar mye plass. Men hvem er egentlig elefanten i gata? Og det er bilen. Det er ofte der konsekvensene ligger, og bilen får mindre plass enn det den gjør i dag for at sykkelen skal få mer plass. I gatebruksplanarbeid
så må det bestemmes mål. Og de går ofte i samsvar med kommunens øvrige mål, men også litt mer målrettet mot gatebruken. Her i disse målene og bestemmelsene så blir det gjort viktige prioriteringer. Og disse prioriteringene av trafikantene, de påvirker transporthierarkiet. Og dersom man vil at transporthierarkiet skal endres, så må også sykkel sterkt inn i arbeidet. I metodikk og deltakelse er en viktig del av gatebruksplanprosessen. Vi ser at metodikken for hvordan man løser og jobber med gatebruksplanen påvirker samarbeid og diskusjonene. Hvem er det egentlig som planlegger? Hva? Og hvordan planlegges det? Hva legges til grunn for de strekene som tegnes på kartet? Dette er spørsmål som man må stille seg. Og samarbeid og diskusjoner mellom de ulike fagene, bil, kollektiv, gange, logistikk, alle de ulike komplekse utfordringene vi har i gatene, det er viktige diskusjoner å ta. I tidligere prosjekter så har vi jobbet mye verkstedsbasert, og det er jo da workshop eller lange arbeidsmøter. Og vi har hatt en suksess ved å ha disse verkstedene i tidlig fase, der vi samler flere fagområder og tegner ut løsninger tidlig. Vi ser at man starter modningsprosessen, og man gir et godt tverrfaglig utbytte. Det gir innblikk i andres fag og de behovene de har, og vi klarer å få til løsninger ned på papiret raskt, og det blir forankret i alle faggrupper. Vi har jo jobbet med et prosjekt i Midtbyen i Trondheim, og det var et BEST-prosjekt fra Vegdirektoratet. Det startet med en kartlegging av forholdene for gående og syklende, og endte med at vi lagde et utkast til en gatebruksplan. Men hvorfor endte vi med en gatebruksplan? Jo, fordi vi så at man klarte ikke å planlegge godt for sykkel i et bysentrum uten å ha en god og forankret gatebruksplan. På tiltak.no kan dere se metodikken som vi utviklet da vi jobbet med denne gatebruksplanen, utkastet for gatebruksplanen for Midtbyen. Det heter Verksted for sykkelplanlegging i byområder, og her går vi gjennom hvilken metode vi brukte. Så jeg anbefaler alle å følge linken nederst på siden. Ja. Jeg skal gå litt gjennom gatebruksplanen for Midtbyen. Vi hadde jo denne workshopen, og det vi fant ut tidlig var at i teamet var det viktig å ha riktig kunnskap for å få ned de gode løsningene raskt. Fordi vi skulle få et førsteutkast allerede på to workshopper. Det var viktig å ha generell kunnskap om trygghet, fremkommelighet, tilgjengelighet og attraktivitet for syklistene i Midtbyen. Men det var også viktig å ha kunnskap om planlegging av et sykkelveinett. Og de løsningene og tilretteleggingen som var egnet i ulike gater. Det var viktig å ha kunnskap om utfordrende punkter og ulike typer syklisters behov, rutevalg lokalt, kommunalt og regionalt. Og dette viser jo også til at man må ha kunnskap om terreng, barrierer, hva slags type befolkning man har, og klima. Det var også viktig med kunnskap om målpunktene i sentrum. Hvor ligger arbeidsplassene, skoler, barnehage, sentrum, handel, idrett og parker, for å kunne komme frem til dette sykkelveinettet. Alt dette var grunnlag for det vi kalte for desire lines, som er ønskelinjer
der hvor syklistene helst ville sykle. Her er, som dere ser på skjermen, så er dette bilder fra en workshop vi hadde i Lørenskog, der vi jobbet akkurat med samme metode. Her er det et ideelt sykkelveinett, hvor vi har tegnet opp uten å tenke på noen andre enn bare sykkelen, og hvor de helst vil sykle. Og det vi fant ut var at da åpner man øynene, og kanskje finner andre løsninger på utfordringene enn det man ville gjort dersom man tegnet opp strekene med bare realitetsorienterte og utfordrende faktorer som spiller inn. Da. Så det vi gjorde var å tegne opp ideelt sykkelveinett, og i ettertid skrive ned alle ting som gjorde at dette ble vanskelig å utføre. Kanskje man fant løsninger som gikk an å løse som man ikke trodde enkelt, og kunne beholde linjene der de var, mens andre måtte man flytte litt på. Og dette er, jeg fant ut, var en veldig fin metode for å strebe mot å komme til det ideelle sykkelveinettet. Og ikke alltid la andre trafikanter være førende for hvor sykkelveinettet og prioriteringene skulle være. Så som en oppsummering så ønsker jeg å fremheve at sykkelplanleggere, de må med i arbeidet med gatebruksplaner. Det er så viktig. Og det er viktig å ha riktig fagkunnskap og lokalkunnskap tidlig i prosessen, slik at man kan starte med verksted som metode og workshop. Jeg ønsker å fremme at man skal starte med det ideelle nettverket, slik at man ikke får en halvveisløsning fra starta. Vi må skyte høyt for å få til gode ting. Og gatebruksplan, det er et utrolig godt verktøy for å få gjennom sykkelplaner i et sentrum. Hvis man ikke har gatebruksplanen som ligger til grunn når man jobber med enkeltgater, så har man ikke helheten for å backe deg. Med en gatebruksplan som er godt forankret politisk og faglig, så skal enkeltgater gå gjennom ganske raskt og effektivt, fordi man har den helhetlige planen som grunnlag. Og i tillegg så kan gatebruksplaner være veldig bra grunnlag og være førende for reguleringsplaner, byggeplaner og annen virksomhet som har utbyggingsprosjekter. Her kan man hekte på utbyggingsprosjekter til å, til å gjennomføre og betale for utbygging av sykkelprosjektene. Så dette er, rett og slett så er gatebruksplan et veldig bra verktøy. Takk for meg.